Hvor er denne alder? Hjelpeplassen, vi er da HV09001 sin ressurs innen sanitet. Vi er en slags legevakt for soldatene i HV09. Når dere får en skade, hva skjer egentlig da? Vi får først melding til vårt KO om at vi har en skade som blir meldt inn. Så varsler vi evaklagene våre, og så varsler vi hjelpeplassen. Og så går gangen sin faste gang, og så sender vi ut ett eller to evaklag, alt etter hva som er behov for. De kjører ut til området, henter pasienten, bringer han inn til oss, videre inn på hjelpeplass for behandling der. Vi utfører det vi kan, og ja, etterspør da videre støtte. Nå har det jo vært en virkelig operasjon her, kan du si litt om den? Ja, nå har vi to karer som har fått fjernet føflekk. Vanligvis så ville vi gjort det i et telt, det har vi gjort før, men nå har vi satt opp innendørs stuen vår her, så da har vi gjort det der inne. Så da har vi to leger som utfører operasjonen, og så har vi en sykepleier som har den sterile oppdekkingen. Hvorfor gjør dere det? Det er for å trene på ulike scenarier som vi faktisk kan møte ute. Ikke nødvendigvis en fjerning av en føflekk, men små operasjoner. Så da er det greit at vi har gjort det med det utstyret som vi faktisk har utlevert.